Matematikk ble oppfunnet for 1800 år før Kristus. Nå i dag har vi kommet mye lenger i matematikkverdenen. Det finnes mange forskjellige regnmåter, som algebra, geometri, Pythagoras, de fire regnesartene, og så videre. Matematikk kan være frustrerende. Man må bruke hjern. Det er morsomt. Liker du matematikk? Nei. Og hvorfor ikke? For det er kjedelig. Jeg klarer ikke å gjøre 2 pluss 2 i hodet, og læreren min forventer at jeg skal gjøre algebra. Liker du matematikk? Ja. Og hva er det som er så bra med matematikk? Det er interessant og artig. Vi bruker også matematikk i dagliglivet. Har du noe til den, ja? Nei, vi mangler 3 kroner. Hvor mye vann trenger du? Vi trenger 4 dl. Ok. Men skal du ha 1 time i bil? Det er 10 minutter. Ok.